Ja. Titeln på kvällens föredrag, som du har sett, kommer från ett känt citat av den helige Thomas Aquinas, en av den katolska kyrkans största teologer och filosofer. I sitt hovedverk Summa Theologiae, en uppsummering av teologin, skrev Thomas att nåden inte ödelägger naturen, men fullkomliggör den. I kväll ska jag försöka komma till bunds i vad han menade med det, och varför det fremdeles utgör en central del av katolska verklighetsförståelse. Thomas Aquinas blev född runt år 1225 i den italienska byn Aquino, därav namnet Aquinas. 19 år gammal gick han in i Dominikanerorden. År 1245 blev han sent till universitetet i Paris för att studera under Albert den store. I Paris fick han kallenamnet Den stumme oxe av de andra studenterna. Därför att han sa inte så mycket och han var ganska stor. Då sa Albert till studenterna: "Där kallar han den stumme oxe, men jag säger dere att den stumme oxen kommer till att röta så högt att röting hans vill bli hört över hela världen." Alberts profeti skulle gå i uppfyllelse, för Thomas, som döde i 1274, blev etterhvert sett på som kyrkens officiella teolog. Han fick titeln Doctor Communis, den felles kyrklærer. Verket hans fikk en hedersplass under konsilet i Trent på 1500-tallet, og på slutten av 1800-tallet oppfordret Paul Leon 13. Til en renessanse i studiet av Thomas' filosofiske system, såkalt thomismen. En kjent thomistisk filosof i det 20. århundre sa en gang at en katolikk som ikke kjenner Thomas er avskåret fra en viktig del av sin arv. Derfor kommer han med denne oppfordringen: «Bite av Thomas, gå til Thomas.» Det er nettopp det vi skal gjøre her i kveld, gå til Thomas. Men ikke for å lære mer om Thomas som person. Det finnes nok av både morsomme og inspirerende fortellinger fra livet hans. Men Thomas var ikke nevneverdig interessert i seg selv. Han var interessert i Gud og i sannheten. Som han en gang sa: "Studiet av filosofi handler ikke om å vite hva mennesker har tenkt, men om hva som virkelig er sant." I Summa Theologiae argumenterer Thomas for at teologi, læren eller studien eller vitenskapen om Guds åpenbaring, er nødvendig, siden mennesket er skapt for formål som overgår den naturlige fornuftens fatteevne. Apostelen Paulus, eller simpelthen apostelen som Thomas kaller ham, skriver at det intet øye så og intet øre hørte det som Gud har gjort ferdig for dem som elsker ham. Det har Gud åpenbart for oss ved sin ånd. Og i Siraks bok står det at det som har blitt vist deg er mer enn mennesker kan fatte. I den forbindelse svarer Thomas på en innvending om at det ikke går an å bruke filosofisk argumentasjon i teologien. Og det er her vi finner det kjente sitatet om natur og nåde. Og her kommer sitatet: "Siden nåden ikke ødelegger naturen, men fullkomliggjør den, bør den naturlige fornuft være troens tjener. Som apostelen sier: vi tar hver tanke til fange under lydigheten mot Kristus. Derfor gjør teologien også bruk av filosofenes autoritet i spørsmål hvor de var i stand til å kjenne sannheten ved naturlig fornuft. Slik Paulus siterte den greske dikteren Heratos." Helt fra begynnelsen av kirkens liv har kirkefedre og kirkelærere strevd med å forstå det riktige forholdet mellom tro og fornuft. Den oldkirkelige teologen Tertullian var tydelig i sitt syn på saken. "Hva har Aten med Jerusalem å gjøre?" spurte han retorisk. Aten symboliserte for han den greske filosofien, spesielt Platon og Aristoteles. Disse hedenske filosofene var flere av kirkefedrene som prøvde å døpe, det vil si gjøre forenlig med kristen åpenbaring og teologi, som ble symbolisert av Jerusalem. Det finnes altså tilsynelatende en spenning her mellom Aten
og Jerusalem, mellom filosofi og teologi, og derfor også mellom natur og nåde. Tertullians budskap var at tro og fornuft ikke har noen ting med hverandre å gjøre. Et syn som kalles fideisme, fra det latinske ordet for tro. Tertullian gikk så langt at han sa, «Jeg tror fordi det er absurd». Altså fordi det er strid med fornuften. Men den katolske tradisjonen har alltid forkastet fideismen, og formuleringen «Jeg tror fordi det er absurd» kan ikke være beskrivende for katolsk kristendom. Troen overgår ikke nok fornuften, men det kan aldri gå imot fornuften. Thomas Aquinas er best kjent for sin syntese av gresk filosofi og kristen teologi, av Aten og Jerusalem, en forening av tro og fornuft som har preget den katolske virkelighetsforståelsen siden den gang. Selvfølgelig er det mulig å gå for langt i retning av en rasjonalisme, som gjør troen til en intellektuell lek, snarere enn et personlig forhold til Gud. Men kirken lærer at visse grunnleggende sannheter, for eksempel at Gud eksisterer, kan erkjennes ved hjelp av fornuften alene. Det er noen som mener at man ikke kan bevise at Gud finnes, fordi Guds eksistens er en del av troen. Og tro er visshet om ting en ikke ser, ifølge Hebreerbrevet. Thomas svarer på denne innvendingen. Jeg siterer Paulus i Romerbrevet. Det en kan vite om Gud ligger åpent foran den. Gud har selv lagt det åpent fram. Hans usynlige vesen, både hans evige kraft og hans guddommelighet, har de fra verdens skapelse av kunnet se og erkjenne av hans gjerninger. Som det står i Salme 19, som vi hørte i stad, himmelen kunngjør Guds ære, hvelvingen forteller hva hans hender har gjort. Læren om at Gud kan erkjennes med visshet ved fornuftens naturlige lys ut fra det skapte, som det første Vatikankonsilet slo fast i 1870, har alltid vært en del av kirkens tradisjon. I den katolske kirkes katekisme kan vi lese at mennesket, skapt i Guds bilde, kalt til å kjenne ham, oppdager i sin søken etter Gud visse veier som fører til kunnskap om ham. Disse kalles også Guds bevis. Ikke bevis i den betydning naturvitenskapene legger i ordet, men i betydningen sammenfallende og overbevisende argumenter som gjør en i stand til å nå sann visshet om Guds eksistens. Thomas er kjent for å ha formulert fem sånne gudsbevis, eller veier, de såkalte fem veier. Og argumentasjonen i disse gudsbevisene har fortsatt stor overbevisningskraft. Men det er tema for et annet foregang. La oss nå komme tilbake til utsagnet om natur og nåde, som vi begynte med. Hva betyr egentlig disse ordene? Ordet natur kan, som vet, ha flere ulike betydninger. Ofte bruker vi det for å vise til skapverket som helhet. Alt det som Gud har skapt. Det naturlige, til forskjell fra det kunstige, som er menneskeskapt. Vi bekjenner i den nikenske trosbekjennelsen at Gud har skapt himmel og jord, alle synlige og usynlige ting. Det vil si alt fra stjernene på himmelen, til trærne i skogen, og dyrene på marka. Men den sannheten ble ikke alltid tatt for gitt. Thomas skriver at visse heretikere, eller kjettere, mener at de synlige ting ikke er skapt av den gode Gud, men av en ond kraft. Og de siterer apostlens ord som bevis for deres vranglære. Denne verdens Gud har blindet din antro sin. Denne vranglæren har gått under forskjellige navn gjennom historien, for eksempel gnostisisme eller manikeisme. Og man kan til og med finne elementer av den i visse former for protestantiske, eller puritanske former for protestantisk kristendom. Men dette synet er fullstendig uholdbart, skriver Thomas. Fullstendig uholdbart. For materielle ting er gode av natur. Materielle ting er gode av natur, altså. I første Mosebok kan vi lese at Gud så på alt det han hadde gjort, og se at det var svært godt.
Og i visdommens bok står det at Gud elsker alt som er til. Alt som er sant, godt og skjønt i denne verden, kommer fra Gud, har sitt opphav i Gud. Det som er falskt, ondt eller stygt, har ingen selvstendig eksistens, men utgjør bare en mangel eller ufullkommenhet i skaperverket, på samme måte som mørket er en mangel på lys. Ondskap forekommer når en god ting blir ødelagt, eller brukt på feil måte, i strid med sin natur. Og her kommer vi til den andre betydningen av ordet natur. Gud har nemlig skapt hver type ting med en særegen natur, det vil si et sett med iboendes egenskaper eller kjennetegn, som utgjør tingens essens eller vesen, som når vi sier i trosbekjennelsen at sønnen er av samme vesen som faderen. Det er tingens natur som gjør den til den typen ting den faktisk er, og ikke til en annen type ting. For eksempel, et eple er ikke det samme som en rose. Et menneske er ikke det samme som en hund. Det finnes også naturlig regelmessighet i måten hver type ting oppfører seg på. Og den regelmessigheten kan vi studere ved hjelp av fornuften. Så for eksempel et eple igjen, som slipper, en eple som slippes fra en høyde, vil falle til bakken fordi det ligger i eplets natur. Ikke bare har Gud skapt alle ting med en særegen natur, men i Salomos ordspråk står det til og med at Herren skapte alt for et formål. Formålslære, eller teleologi, et vanskelig ord, er en grunnleggende del av thomismen, som Thomas overtok fra sin store helt, Aristoteles. Hver skapning i universet har et iboende formål som springer ut av ens natur. Det er skapningens naturlige formål som bestemmer hva som objektivt sett er godt for den, og som ifølge Thomas denne grunnlaget for naturlovens første bud, at det gode skal gjøres og etterstrebes, og det onde skal unngås. Naturloven er felles for alle. Den hjelper alle steder, til alle tider, og den kan ikke forandres. Paulus skriver om hedninger som ikke har loven, at lovens krav står skrevet i hjertet deres. Det betyr at naturlovens krav er tilgjengelig for alle mennesker, og at den kan erkjennes ved hjelp av fornuften alene. En katolsk filosof i nyere tid har beskrevet naturloven som det vi ikke kan unngå å vite. Og katekismen sier om naturloven at selv om man forkaster dens prinsipper, kan man ikke ødelegge den eller fjerne den fra menneskets hjerte. Med et sånt thomistisk naturlovsgrunnlag blir det lettere å forstå at synd, umoralske handlinger, ikke bare er i strid med Guds vilje, men går imot selve naturen. Guds moralske bud er ikke en demper på vår livsutfoldelse, men en rettesnor som hjelper oss å leve i sann overensstemmelse med vår menneskelige natur. Som kirkefaren Ireneus av Lyon sa det, Guds herlighet er et menneske som er fullt levende. Kristendivet handler ikke om å si nei, men om å si ja til alt som er godt, fordi det kommer fra Gud. I moderne tid har det vært moteriktig å mene at selv om ting flest i universet kanskje har en natur, så finnes det ingen fastsatt menneskelig natur. Mennesket har frihet til å skape seg selv, er det noen som vil si. Men også mennesket har blitt skapt av Gud, og har derfor en særegen natur. Men hva er det som kjennetegner oss som mennesker? Hva er det som kjennetegner oss som den typen ting vi er? Thomas svarer på et spørsmål om hvorvidt sjelen er det egentlige mennesket, og kroppen bare et slags skall for sjelen. Eller om mennesket er en sammensetning av kropp og sjel. Han skriver, det er åpenbart at mennesket ikke bare er en sjel, men en ting som er satt sammen av kropp og sjel. Selv om Platon mente at mennesket var en sjel, som gjorde bruk av kroppen. Platons dualisme
satt opp et skarpt skille mellom kropp og sjel. Som om kropp og sjel var to helt forskjellige ting, med hver sin natur. Dualismen kom tilbake i moderne form på 1600-tallet, den franske filosofen René Descartes. Men dette er altså ikke den katolske forståelsen av forholdet mellom kropp og sjel. I katekismen står det at vi skal ikke forakte vårt legemlige liv, men tvert om anse vårt legeme for godt og ærefullt. I det Gud har skapt det, og kommer til å vekke det opp på den ytterste dag. Ånd og materie er i mennesket ikke to naturer som er blitt forenet, men deres forbindelse utgjør én natur. Menneskenaturen består altså av to like vesentlige deler, en materiell kropp og en åndelig sjel. Det er sjelen som gjør kroppen levende, som gjør kroppen til en levende menneskekropp, som er vesensforskjellig fra et lik, som det står i 1. Mosebok. Da formet Herren Gud mennesket og støv fra jorden. Han blåste livspust i nesen på det, og mennesket ble en levende skapning. Det er også sjelen som viser oss at mennesket er skapt i Guds bilde. Thomas siterer den hellige Augustin, som skrev: «Menneskets verdighet består i at Gud skapte det i sitt eget bilde, ved å gi det en fornuftig sjel, som hever det over dyrene på marken. Det er intellektet og viljen, altså. Det er faktum at vi er fornuftige dyr som kjennetegner oss som mennesker. Men hva er så menneskets formål? Eller sagt med andre ord, hva er det som utgjør den sanne lykke eller salighet for mennesket? Vi er skapt med en iboende lengsel etter Gud, og han er det eneste som fullt ut kan tilfredsstille denne lengselen. Som Augustin sier til Gud i sine bekjennelser: «Du har skapt oss for deg, og vårt hjerte er urolig inntil det finner hvile i deg.» Derfor skriver Thomas at fullkommen lykke kan ikke bestå i noe annet enn synet av det guddommelige vesen. Dette salige syn innebærer en slags forening med Gud, som også blir omtalt som å ha del i den guddommelige natur. Men siden mennesket ikke kan oppfylle dette formålet på egen hånd ved hjelp av sine naturlige evner, kan det sies at menneskets natur er rettet mot et overnaturlig formål. Derfor er vi avhengig av Guds nåde for at naturen vår, at formålet vår, skal bli oppfylt. Og det er i den forstand, altså, vi kan si at nåden fullkommengjør naturen. Thomas Aquinas definerer nåden som en ufortjent gave fra Gud. Og katekismen definerer det som den velvilje, den uforskyldte hjelp som Gud gir oss til å besvare hans kall, bli hans barn, ha del i den guddommelige natur og det evige liv. At nåden er fullstendig ufortjent er viktig å understreke. Det er faktisk fra det latinske ordet for nåde, gratia, at vi får ordet gratis, som betegner noe man ikke trenger å betale eller arbeide for. Er det av nåde, er det ikke på grunn av gjerninger, skriver Paulus, ellers var ikke nåden lenger nåde. I en viss forstand går det an å snakke om naturlig nåde, for til og med våre naturlige evner og hele skapeverket er jo en ufortjent gave som Gud har gitt oss av sin kjærlighet. Gud har ingen forpliktelse til å skape eller opprettholde universet. Men når Thomas og katekismen snakker om nåde, handler det spesifikt om overnaturlig nåde. En gave fra Gud til mennesket som går utover det rent naturlige. Kirken lærer at mennesket opprinnelig ble skapt av Gud i nådens stand, som betyr at det var skikket til forening med Gud. Ved å begå en alvorlig synd mistet våre første foreldre den skikketheten. Og syndefallet kalles derfor et fall fra nåde. Da Gud sa at Adam og Eva skulle dø for det de hadde gjort, mente han det. Nåden er nemlig det overnaturlige og evige livet i sjelen som går tapt når vi begår en alvorlig synd. Paulus skriver at et menneskes fall ble til fordømmelse for alle, slik at det vi kaller arvesynd, fra da av ble videreført til hele menneskeheten.
I Salme 51 står det, med skyld ble jeg født, med synd ble jeg til i mors liv. Menneskenaturen ble riktignok ikke tvers igjennom forderva av syndefallet, som for eksempel Luther og Calvin mente at den var. Menneskenaturen forblir god, igjen god av natur, selv om arvesynd gjør at vi ikke lenger er i stand til å leve opp til den. Thomas skriver at det er umulig for oss å unngå all synd uten hjelp fra Guds nåde, på grunn av såkalt konkupisens, enn det er et vanskelig ord. Vi kan oversette det med tøylesløse begjær, som strider mot fornuften, og mot det vi vet er riktig. Jeg tjener Guds lov med mitt sinn, skriver Paulus, men syndens lov med mitt kjøtt og blod. I vår fallende tilstand klarer vi altså ikke å overholde alle Guds bud. Vi er tilbøyelige til å synde. For alle har syndet og mangler Guds særlighet, som det står i Romerbrevet. Augustin skrev mye mot kjetteren Pelagius. Og Pelagius trodde at mennesket uten nåde kan overholde alle Guds bud. Helt siden reformasjonen på 1500-tallet har den katolske kirke blitt anklaget for å være pelagiansk, for å være en gjerningsbasert religion. Men det stemmer ikke. Kirken slutter seg til Jesu ord i Johannes evangeliet, hvor han sier at uten meg kan dere ingenting gjøre. Viktigst av alt, mennesket kan ikke gjøre seg fortjent til evig liv. For Paulus skriver at evig liv er Guds nådegave. Da våre første foreldre begikk sin første synd, mistet de ikke bare nåden, men også sin status som rettferdig i Guds øyne. Thomas resonerer sånn. Et menneske sies å være rettferdig når det følger loven, men synd er opprør mot Guds lov. Derfor blir den som synder gjort urettferdig, og har folkelig behov for rettferdiggjørelse. Ingen som lever i synd kan gjøre seg fortjent til evig liv, med mindre han først blir forsonet med Gud. Og det må være av nåde, for fra et rent rettferdighetsperspektiv fortjener ikke synderen liv, men død. Syndens lønn eller fortjeneste er døden, skriver Paulus. Dårlige nyheter. Men her er den gode nyheten. Her er evangeliet. Gud har elsket verden så høyt at han ble inkarnert som menneske i Jesus Kristus for å gjenopprette det som synden ødela. Forsone menneskeheten med seg selv. Gjøre oss rettferdige og føre oss til evig liv. Alle nådegaver som gis til falne mennesker har sitt opphav i Kristi fortjeneste, hans lidelse og død på korset. Men for at Kristi fortjeneste skal komme oss til gode, må vi ta imot den gaven og samarbeide med den nåden av fri vilje. Jeg står for døren og banker, sier Jesus. Om noen hører min røst og åpner døren, vil jeg gå inn til ham. Vi må altså selv velge å gjøre døren høy og porten vid for Jesus. Thomas Aquinas deler opp nåden i forskjellige typer, og denne oppdelingen er fortsatt gjeldende i katolsk teologi. Den aller første nåden som gis til mennesket, og som ligger til grunn for omvendelsen tilbake til Gud, kalles forutgående nåde. Den går forut. Thomas sier at ingen mennesker kan gjøre seg fortjent til den nåden. Og han siterer Jesus, ingen kan komme til Faderen. Ingen kan komme opp til meg, uten at Faderen som har sendt meg, drar han til seg. Når mennesket tar imot den forutgående nåden av fri vilje, inngår han et samarbeidsforhold til Gud, som fører med seg stadig mer nåde. Gud fullender i oss det verk han har begynt, står det i katekismen, og det gjør han ved å samarbeide med vår vilje, som allerede er omvendt. Thomas siterer profeten Jeremias rop til Herren for å underbygge det poenget. Omvend meg du, så jeg vender om. Guds nåde er altså ikke uimotståelig,
som kalvinisterne sier, men forutsetter et frivillig svar fra menneskets side. Bare frivillig inngår sjelen et kjærlighetsforhold til Gud. En annen type nåde, den type nåde som forsoner mennesket med Gud, kalles rettferdiggjørende, helliggjørende eller simpelthen vedvarende nåde. Fordi den blir værende i sjelen for alltid, med mindre den går tapt ved alvorlig synd. Når mennesket blir fylt av den nåden, skriver Thomas, medfører den en forvandling i sjelen. Og han siterer Paulus ord i Galaterbrevet om å være en ny skapning. Virkningen av den rettferdiggjørende nåden er å gjenopprette den fallende menneskenaturen til sin opprinnelige tilstand. Men, som det står i katekismen videre, Gud handler også gjennom en mangfoldig handlingsnåde, som må skjelnes fra den vedvarende nåde som til stadighet bor i oss. Også etter rettferdiggjørelsen er vi fortsatt avhengig av handlingsnåde for å gjøre det gode og unngå det onde. Våre tøylesløse begjær gjør seg stadig gjeldende, for menneskenaturen blir ikke fullkommen umiddelbart etter rettferdiggjørelsen. Det skal vi komme tilbake til. Thomas skriver at to ting er nødvendig for rettferdiggjørelse. Tro og anger som fører til syndsbekjennelse. Den som tror på han som rettferdiggjør den ugudelige, skriver Paulus, blir regnet som rettferdig fordi han tror. Og i Salme 32 står det, «Nå vil jeg bekjenne mine synder for Herren, og du tok bort min syndeskyld.» Vi kan selvfølgelig ikke gjøre oss fortjent til noen av delene, som Paulus skriver, «For ufortjent og av hans nåde blir vi kjent rettferdige, frikjøpt i Kristus Jesus.» På spørsmål om hvorvidt rettferdiggjørelsen skjer i et øyeblikk, eller om det finnes sted over lengre tid, svarer Thomas, rettferdiggjørelsen forårsakes av nåde, som blir gitt oss ved den hellige ånd. Men den hellige ånd kommer til mennesket plutselig, som i apostlenes gjerninger, med ett kom det et brus fra himmelen, som når det blåser en sterk storm. Derfor skjer også rettferdiggjørelsen i et øyeblikk. Men rettferdiggjørelsens øyeblikk er ikke slutten. Det er bare begynnelsen på en lengre prosess som varer livet ut. For selv om ingen kan gjøre seg fortjent til den første nåden, kan vi, når vi allerede er i nådens stand, gjøre oss fortjent til de nådegaver som tjener til å nå frem til det evige liv. Det er klart at mennesker kan gjøre seg fortjent til, i hvert fall noe fra Gud, sier Thomas, som det står i profeten Jeremia, «Du skal få lønn for ditt strev», sier Herren. Fortjenstfulle gjerninger springer ut av nåden, som beveger oss til handling. På den måten kan vi gjøre oss fortjent til en økning i den nåden vi allerede har fått fra Gud. Igjen fra Salomos ordspråk, «Det rettferdiges sti er som morgenlyset, som stadig vokser til dagen kommer. Gjennom denne prosessen blir vi mer og mer fullkomne. Vi får kontroll over det tøylesløse begjæret. Vi utvikler dyder som gjør det lettere for oss å leve i tråd med naturloven og i tråd med Guds bud. Den rettferdiggjørende eller helliggjørende nåden kan altså vokse og bli større. Men det kan også gå tapt ved alvorlig synd. Arbeid på deres frelse med frykt og beven, skriver Paulus i Filipperbrevet. Og i 1. Korinterbrev, derfor må den som tror han står passe seg så han ikke faller. Så det finnes altså ingen lære om en gang frelst, alltid frelst i den katolske tradisjonen. For Jesus sier at den som holder ut til enden skal bli frelst. En katolikk kan imidlertid si med rette, jeg har blitt frelst, jeg blir stadig frelst, gjennom en åpning i nåde, og jeg håper å bli frelst på den ytterste dag. Det er altså tre ulike tempus i frelsen. Den katolske kirke lærer som kjent også at dåpen er nødvendig for rettferdiggjørelsen, i tillegg til tro og synsbekjennelse. Jesus sier at den som ikke blir født av vann og ånd, kan ikke komme inn i Guds rike. Men den som tror og blir døpt, skal bli frelst. Vi får det naturlige livet fra foreldrene våre.
men det er gjennom dåpen at vi får del i Guds evige og overnaturlige liv. Det er det som menes med å bli født på ny. Som katolikker er vi altså gjenfødte kristne, siden vi har fått evig liv gjennom dåpens sakrament. Men hva er ikke et sakrament? Det skal jeg si litt om nå. Thomas Aquinas definerer sakrament som et tegn på noe hellig, men også som en kilde til nåde. For eksempel er det gjennom dåpens sakrament at mennesket først mottar rettferdiggjørende nåde, og blir innlemmet i Kristi mystiske legeme, som er kirken. Paulus skriver at alle dere som er døpt til Kristus, har kledd dere i Kristus. Og når vi faller ut av nådens stand, på grunn av en alvorlig synd, kan vi få tilbake det overnaturlige livet i sjelen, gjennom angel og syndsforlatelse i skriftemålets sakrament. Det er skriftemålets sakrament som er det ordinære midlet for å gjenopprette forholdet til Gud etter dåpen. Og derfor bør det brukes ofte. Thomas skriver at sakramentene får den kraften de har til å gi oss nåde fra Kristi fortjeneste gjennom hans lidelse og død. Og siterer en gammel bibelkommentar som jeg liker veldig godt. Sakramentene som gir kirken frelse fløt fra Kristi side mens han hang på korset. Fra Kristi side fløt det vann og blod, som symboliserer de to viktigste sakramentene vi har, dåpen og eukaristien. Rettferdiggjørelsen blir oss fortjent ved Kristi lidelse, står det i katekismen, men gis oss gjennom dåpen. Gjennom eukaristien får vi både handlingsnåde og en økning i den helliggjørende nåden, som en slags vandringsbrød på livets lange vei. Kristi forsoningsverk på korset, som gjenoppretter det opprinnelige forholdet mellom Gud og menneske, blir altså til overnaturlig liv i sjelen vår gjennom sakramentene. Det gjør oss i stand til å oppfylle det formålet som Gud har skapt oss til, og nå frem til sann lykke i det salige syn. Nå ser vi i et speil i en gåte, skriver Paulus, men da skal vi se ansikt til ansikt. Og når han åpenbarer seg, skal vi bli lik ham, for vi skal se ham som han er. Dette er det kristne håpet. Å være i nådens stand på den ytterste dag, når Jesus kommer tilbake for å dømme levende og døde. I katekismen står det at det salige syn, hvor Gud uten opphør åpner seg selv for de utvalgte, vil være en uuttømmelig kilde til lykke, fred og fellesskap. Da vil ikke bare mennesket, men alle ting, stjernene på himmelen, trærne i skogen og dyrene på marken, gjøres nye. Alt vil gjøres nytt i det som kalles den nye himmel og den nye jord. Og på den dagen skal naturen bli fullkommen gjort. Amen.